fragst du, wie ganz ein Koffer. Oh, wie sie ganz ein Koffer. Hör auf, wie ganz ein Koffer. Wisst du, wie geht Koffer? Yeah. Yes, folkens. Velkommen tilbake til et nytt avsnitt av podcasten jeg har valgt å kalle Kaffeslabberas med Marve. Som dere ser, så er det et virvar av mikrofoner og stativ. Jeg begynner å lure på om moderne media er litt sånn lei meg. Jeg først ville ikke slippe meg inn, og så blir jeg møtt av sånn blekksprut-mikrofonstativ, så det er voldsomt i dag. Men jeg skal vel klare å prate my share for det. Og det tror jeg gjesten min også har planer om. Så without further ado, dette er jo da en podcast hvor jeg intervjuer folk innen norsk hiphop med nok fartstid og begivenhetsrik karriere til å prate i flere timer. Og man lefler veldig fort og enkelt med uttrykket legende i generelt egentlig, ikke bare norsk rap. Og det er et ord som jeg føler er meget passende i dag, men et annet ord også er jo faktisk pioner, fordi mannen jeg har besøk av i dag er norsk pioner innen breaking og graffiti. Og når jeg begynte å skulle lage en sånn intro med alle høydepunktene hans fra starten av 80-tallet til i dag, så kjente jeg at er det noen som har lyst til å høre den remsa her? Så jeg tenkte at jeg heller sier velkommen Pay 2, og så tror jeg vi bare hopper rett i materien med en gang. Wow. Ja. Ja, takk. Jo. Jeg har jo hatt deg på blokka veldig lenge. Jeg har jo hovedsakelig, så intervjuer jeg jo rappere. Og så har jeg liksom begynt med litt sånn graffiti-innslag. Og så er det jo et tredje element som heter breaking, hvor det var liksom ikke noe tvil om at det var deg jeg skulle invitere for å begynne på breakinga. Men så fikk jeg litt av DM av deg, hvor du ønsket å klare opp i en del ting. Så jeg vet liksom ikke helt hvordan vi skal begynne podcasten. Tenker du at det er noe vi skal, er det noen ting vi skal ta med en gang, eller skal vi sy det inn i resten? Det er et godt spørsmål, fordi i likhet med deg så har jeg, like jeg forberedt meg, så jeg har kamera ser, jeg har liste på en og del den, ting. Og nå scrollet du veldig mye mer enn jeg var forberedt på, så det her blir jo veldig spennende. Og den lista der er i seg selv en 2 timers podcast. Ja. Så det er veldig mye, og det er helt unødvendig for oss å gå gjennom. Men det er en del sånne småting da, ja, som jeg har hengt meg veldig opp i, som jeg mener er veldig viktig å rette opp i. Ja. Det kan vi ta underveis, tenker jeg. Ja. Og hvis vi det er det jeg tenker, at vi prøver å se om vi kommer innom noen av punktene dine, ja, og så kan vi jo ta en liten, hvis du kjenner at det flammer litt i kassa på slutten, så kan vi dedikere litt tid til det da. Ikke sant? Fordi, ja. Håkon, er det sånn at er det noen rett etter oss i dag, eller er vi 5 på slaget vi skal være ferdig? Håkon sjekker det mens jeg sjekker notatene mine. Ja. Nei, den lista blei lang. Det kom en klokken 17. Ja, ok. Jeg liker jo å starte litt i nåtid. Ja. Bare for å male et bilde av tidslinja. Hva er det du livnærer deg av i 2018? Jeg jobber som designer for et norsk skomerke som heter Gateline. Så jeg er skodesigner basically da. Det er det jeg lever av. Og, men er det, jeg ser jo at du poster litt, at du maler litt, og at det er mye i Asia og sånn. Hva? Ja, altså gjennom den, gjennom Gateline da, så har vi har produksjon av sko i Asia, eller først og fremst Sør-Korea. I Busan, en Sør-Koreas tredje største by som ligger sør i Sør-Korea. Og jeg tenkte at når jeg er i Asia, jeg må jo male der.
Jeg kan ikke dra dit og ikke ha malt der. Så da hooket jeg opp med Cantu, som jeg vet har noen crewmedlemmer i Seoul. Spurte Cantu om han hadde noen hookups, og så fikk jeg noe navn til, eller jeg fikk navn til Art Time Joe, kaller han seg for. Ja. Så hooket jeg opp med han først og fremst i Seoul, og så har jeg liksom, jeg har vært i Sør-Korea 25 ganger, tror jeg. Så nå trenger jeg ikke noen hookups for å dra og male. Nei. Så det er litt som en sånn... Men hvordan er det å male der? Hva er liksom forskjellen på Korea og Norge? Forskjellen på Korea og Norge på graph, eller hiphop generelt, er at hiphop kom til Sør-Korea midten av 90-tallet. Det fantes ikke hiphop der før det. Nei. Utenom sånne random tilreisende som sprayet litt, og de visste ikke helt hva det var. Så de er mye liksom, tidligere i... skalaen enn det vi er da, så de er mer på liksom, ja, graffiti har vært der i 20 år, ja, for eksempel da. Men hva betyr det at de er liksom mer purister enn det vi er liksom, eller? Nei, fordi de begynte i en sånn tidsalder hvor ting var mer tilgjengelig, ja. Så er det liksom sånn, de er influert av hele verden, ja, på en helt annen måte enn det vi kunne være når vi startet. Men jeg føler at ofte at grunnen til at hiphop har blitt så bredt som det er nå da, er jo fordi at nå så er det jo ikke mennesker med samme utgangspunkt som begynner med det, men liksom nå er det jo så variert da, at det er ikke sånn at det er den mennesketypen som kanskje tiltrekkes, eller det finnes ikke noe sånn felles startpunkt, sånn at veien du går, eller hva du hadde i deg før du begynte med det, er så variert da. Ja. Og jeg tenker jo kanskje litt sånn med at hvis du kommer derfra da, så har du et helt annet utgangspunkt for hvor du ender opp igjen. Og veldig ofte at hvis du da ikke har lært om regler eller et eller annet, så kan du være litt sånn grenseløs. Ja, altså, jeg er helt enig i det. God betraktning det. Sånn som det er i Korea, det er en helt annen kultur på alle områder. Så det er litt sånn i Korea at hvis du begynner med noe, så begynner du med det all in. Ja. Og da er det første du gjør, det er å passe på at du ser ut som det du driver med. Hvis du begynner med skating, ja, ok, de velger, ok, jeg skal bli skater. Ja. Da kjøper de seg det beste utstyret, det er det første de gjør. De lærer seg ikke å skate før kjøper seg utstyret. Så liksom det finnes folk som ser ut som writer som ikke er det, men de har bare valgt den retningen. Ja. Og sånn som, ja, fordi samfunnet der er helt annerledes bygd opp da. Det er liksom vanskelig å sette seg inn i uten å på en måte ha vært der, men det er liksom, K-pop, det er så svært at, og det er liksom, alle hører på det. Ja. Og det er sånn, de mest hardcore writerne, i Korea, jeg har vært på masse fester i Seoul, jævlig mye kule utesteder som spiller liksom det er flere hiphop-klubber som du kan velge. Nei, jeg vil gå på sånne sånn golden era rap utested, ja. Så er det en DJ som er helt rå som spiller bare golden era hits, ja. Men på et tidspunkt av kvelden på alle stedene så kommer det K-pop, ja. Og alle de most gangster folka, de rådiger det også. Det skjer ikke her, ikke sant? Det er veldig vanskelig å sette seg inn i. Ja. Men var det noen av de som visste hvem du var, eller? Alle. Alle? Ja. Det er helt sykt. Alle hadde hørt om meg og Atomic B-Boys. Jeg bare ble sjokkert. Bare, hvordan vet dere det? Liksom, ja, nei, internett da. De gjør research på det. De setter seg inn i faget sitt på en helt annen måte enn jeg er vant til. Ja. Uansett hva de gjør. Det må jo være litt humbling å dra dit. Ja, veldig. Så det er, ja, jeg anbefaler folk å dra dit, si fra hvis dere trenger noen tips. I'm your man. Men fordi, som jeg kalte deg, legende og pioner, og det er jo sånn, Tommy blir jo kalt for gudfaren av norsk rap, og det er kanskje ikke, folk har kanskje ikke blitt titulert med sånn soleklare, lignende titler i noen av de andre elementene da. Men jeg føler jo at du er der oppe med dine to, og da, hvordan ser du på din egen status liksom? Hva er ditt forhold til din egen legacy? Det,
Det er et godt spørsmål. Jeg vil jo takke for skryt da, det må jeg si. Men pioner, jeg vet ikke helt hva det ordet egentlig er definert som, fordi jeg, med likhet av de fra, som jeg kjenner til fra min generasjon, vi vet at det er noen før oss. Ja. Jeg kjenner til starten i Norge, jeg vet hvem som var første breakeren. Ja. Jeg vet hvem som var de første writerne. Det var ikke meg, og det som blir kalt for første generasjon, som er ennå. Men det er interessant å si, for det her har jo jeg, både jeg og Øyvind snakket om i denne podcasten tidligere, at det er interessant at hver gang du tror du kjenner den første, så er det nesten ofte en storebror eller noen i gata, eller, så den der, det er veldig den interessant jakten på... Ja, det her står på lista mi. Ja. jeg trenger ikke å åpne egentlig, men Raid... Ja. Og meg og Sean, det er de jeg hang med på en måte, som er fra den som blir sett på som første generasjon. Raid mener han er generasjon 1,5, ja, som Øyvind Holen refererte til. Jeg mener heller at generasjonen før oss var generasjon 0,5, ja, fordi de datta de, men ikke sant, du må huske på, de var 16, 17, 18, vi var 12, 13, 14, ja, ikke sant. Så de var liksom de store kidsa da, liksom. De var jo voksne i våre øyne når vi begynte. Så man kan diskutere liksom fram og tilbake hva som er OG og første generasjon og alt sånt. Men hvis du ser på det ettertid nå, så de som på en måte har vært med hele veien og ikke, ga seg ikke når det døde, og det som har holdt det ved like og fremdeles er aktive, så kan jeg på en måte se den at jeg har en legacy som betyr noe da, for norsk hiphop-historie generelt. På, jeg har ikke vært pioner på graffiti i Norge, men jeg er en av de som har holdt det i livet. Sånn som Raid, han er the man på graff i Norge. Ja. Ja, han har en åpen invite å komme her, men... lykke til med det, men fordi det har noe med å være så målrettet fra dag 1, og fremdeles er det. Jeg har jo hatt pause når jeg var i militæret, eller alle som dro i militæret måtte jo ha en pause, sånn sett. Og litt sånne ting, men det kan vi komme tilbake til, men på breaking der kan jeg med hånda på hjertet si at jeg kanskje har vært en pioner da, fordi Sean og jeg, det må vi sikkert komme tilbake til også, vi på en måte gjorde bevisste valg når det gjaldt det her. Men la oss spole båndet litt grann, da, og det er jo da, ikke sant, det er jo denne berømte kinopremieren på Beat Street som man alltid... Du spurte altså, litt grann tilbake, ja. Ja, det er jo den Beat Street-premieren i 1984 som liksom alle ligner, altså Taken Over-dokumentaren, Tarn heter det kanskje, eller avisartikler eller bøker eller alt det er liksom som peker ut det, men som du selv sier i Taken Over-dokumentaren, så var dere allerede inne i det, før dere var der. Kan du ikke fortelle litt om hvordan kom dere inn i det? Da må jeg spole tilbake da. Ja. Og det er, og jeg må jo bare ta utgangspunkt i min egen historie, og jeg da har alltid likt å danse og tegne, og det er liksom ikke noe sånn, det er ikke noe revolusjonerende ting blant oss som driver med graph og breaking. Men så jeg husker i 1979 at jeg hørte Rapper's Delight på radioen i påsken, 1979. Det er noen som snakker over noe musikk, noe nytt fra New York. Ja. Det husker jeg, men jeg begynte ikke å rappe av den grunnen, jeg begynte ikke med hiphop, men jeg husker det. Fordi jeg dansa. For du er født i 1970, så du var 9 år da? Ja, påsken var jeg da 8,5, heter det sikkert da. Ja, ja. For da dansa jeg det som ble kalt for jazzballett, som nå heter Michael Jackson dans, basically.
Ja. Jeg husker, men jentene dansa det når jeg gikk på barneskolen, og det jo da på midten av 90-tallet, så det var ja, ikke nei, over med det, en gang. Det heter jazzdans, jazzballett, det et medieskapt begrep. Ja. Men det er en helt annen sak. Så, men jeg dansa, og jeg, liksom, Rapper's Delight er basically en disco-låt, ikke sant? Med, ja. Med rapping on top. Og det er sånn type musikk jeg dansa til. Ja, det var med dansekonkurranser allerede da. Men så på 80-tallet, så begynte det å komme noen sånne smådrypp på om det var Sky Channel eller hva det noen var, med liksom sånn noe rapping og greier. Også i, men det første jeg husker er 1983, så kom Buffalo Gals med Malcolm McLaren, og videoen til den spesielt. Og Buffalo Gals videoen til Malcolm McLaren, altså for alle lyttere der ute som har sett den hatten til Pharrell, den store hatten, det er Malcolm McLaren tribute fra ja. Pharrell sin side, fordi Malcolm McLaren bruker en sånn hatt i den videoen. Okay. Men poenget med den videoen da, det er at det der er det breaking og graffiti og rapping og scratching. Det er liksom hele pakka, og det er første gangen jeg så graffiti sånn ordentlig. Det var Dondi som spraya i den videoen. Rocksteady Crew breaka. Så da var jeg sånn der, hva er det her? Jeg gikk på jazzballett, jeg var den eneste gutten, det var masse jenter, kjempekult det, jeg likte å danse, disco-danse, Michael Jackson og sånn, men det der, hva i all verden er det der liksom? De har de kuleste skoene, klærene, og det er bare, når du er 12 år og ser det der, så det, ja. Men det jeg tenker umiddelbart da, er at hvis liksom, du er 12 år, det er 1983, du ser det på TV, hvor går du derfra? Ja, det er altså, et godt spørsmål. Fordi nå, så hvis du oppdager, hvis sønnen min på 15 år da, ser noe på nettet som han liker, så vil han bare åpne ny fane, google det, og så i løpet av 10 minutter da, yes. så kan han vite, han kan finne et tutorial på how to. Ja, og det gikk jo ikke da. Det gikk jo ikke i det hele tatt da. Vi så det på TV, så var det ferdig. Ja. Det var ikke noe som jeg kunne spole tilbake. Nei, vi hadde jo ikke videospiller. Vi hadde svart-hvit TV. Wow, gammel. Men på en eller annen merkelig måte, så var det ikke bare jeg som fikk med meg det. Det er mange andre som hadde fått med seg det her. Og broren min var egentlig han som dro meg med, og liksom vi vanket på klubben da. Og liksom vi snurret på rumpa og, liksom, og gjorde det sånn vi trodde dem gjorde på videoen, som vi så et lite øyeblikk på TV. Og så neste gang vi så det, så bare, åja, nei, de snurret på ryggen, det var ikke rumpa, ikke sant? Vi var på det nivået, så vi visste ikke hva det var, vi visste ikke hva det hette, vi bare syntes det var superkult. Og så var det vel sånn typ begynnelsen av 84, at man fikk mer forståelse av hva, at det her, det heter hiphop, ja, og det heter breakdance, det heter jo da, det heter jo ikke det nå. og det graffiti og liksom, det begynte å komme seg i de her bladene, var det et Bravo, det tyske bladet, ja. For Mr. Robot, en sånn der, han var verdensmester i Electric Boogie, han flyttet til Tyskland, så da lagde Bravo en sak på han. Jeg vet ikke helt tidslinja her hvor det havner den, men altså, det var masse mer sånne smådrypp av alt hele tiden. Ja. Og så er det en person som jeg mener er Norges første breaker, som heter Heming Kule. Han var litt sånn fri sjel, litt sånn skater, bodde i California litt, og så han bodde i USA, så han det her litt tidlig, så tok han med seg, om det var Betamax-kassetter eller et eller annet sånt, og når han dro hjem til Norge, så startet han breakekurs, og fikk med seg en eller annen sånn videospiller, og viste frem, og så han startet basically Pop Force Crew. Ja. Og Pop Force Crew, det er The Crew-pisen på Brynseng. Alt det her er Heming som har dratt i trådene, ja, på alt det greiene her. Så jeg ble kjent med han, for han hadde kurs på Gymterra ved siden av Stovner-senteret. og ble kjent med han, og jeg er liten nå, men jeg var mindre da. Og det antageligvis sånn noe i meg da. Så begynte jeg å trene med han, han ville ha meg med på show og sånne ting. Og
det här var i det momentet liksom Beat Street kom då. Ja. Så jag hade basically breakat i många månader för Beat Street hade premiär 10 juli 1984 på Colosseum. Jag är ju där från Stovner eller på något sätt liksom gråzon mellan Stovner och Vestli då. Så man man så folk har pesa där för att rappa Stovner därför det presset. Nej. Nej, för sån vi så på Stovner som Oslos Bronx. Ja. på den tiden alltså liksom Stovner det var liksom hjärte av det som de bästa breakerna och writerna och allt sånt. Vi mente det. Ja. For Vestli T-banestasjon hadde ikke så kule vegger å male på, men Stovner var jo bare det svære lærete, ikke sant? Så da var Stovner var liksom kulere da. Så fant vi ut at gutta på Ellingsrud var jævlig gode dem også, så det var, åja, faen. Men uansett, så vi, meg og liksom kompisene mine som jeg holdt på med, vi følte liksom at, ja, når vi kom på Colosseum, jeg og to kompiser, så kom vi liksom, så vi på de andre, og vi følte veldig at liksom, det her vår greie allerede. Og det veldig rart. For det var deg og Goal og... Nei. Fordi det også står flere steder på internett. Ja, altså det kan godt hende at Goal var på premieren han også, men ja. Da kjente ikke jeg han. Nei, ok. Ja. Nei. Nei, bare, så jeg var der med to andre kompiser fra Stovner. Okay. Thomas Finnborg og Petter Manger. Vi tre, vi kalte oss for The Break Boys, og vi ble Oslo-mestre i breakdance i 1984. Så er det sagt. Etter å ha breaka i mange måneder. ja, så det, jeg kan jo egentlig bare fortsette fra, fordi det her er på en måte dokumentert veldig godt på Take Beat Street nå, er veldig hele den historien min rundt det med at de rappet på utsida og sånt, men det, det crewet som var her fra New York som faktisk var med i Beat Street som ikke er liksom så kjent, er City Street Rockers. Og City Street Rockers hadde show på foran lærete og sto utenfor etterpå og de ble bonus i Norge en stund. Ja, det leste jeg at de ble populære i Norge og dro på Norges turné og... Yes, og det er spesielt Ricky og Rory de to breakerne som er der som hadde mye kurs og sånn, og så var det Glennie Glenn som var DJ-en deres, han drev også med Graf og han lagde graffiti-jakker som han solgte på GNTV. Okay. Og de hang i de hadde, jeg tror de hadde flere jakker enn fra han langt ut på 90-tallet som ingen, som har vært på salg hvert år, som ingen ville kjøpe. Han bor i Norge enda, han gifta seg med en norsk dame, han bor på Sørlandet et eller annet sted. Er ikke sånn alle amerikanere bor i Norge? Det er de norske damene som gjør at det blir... Så City Street Rockers hadde også med en dame som heter Gina, som drev med popping, eller boogie, electric boogie heter det da. Hun er også med på Beat Street. Så de hadde kurs, og de liksom skola det norske breakmiljøet, spesielt rundt omkring Oslo da. Etter Beat Street-premieren, en god stund. Og de var også dommere på Oslo-mesterskapet jeg som var med i og sånn da. Men du trente med de, eller? Nei. Nei? Nei, jeg har aldri gått på noen kurs for å lære å breake, det har jeg ikke, faktisk. Men det var, jeg husker det var en sånn, var om å gjøre å være først med ting. Og det var meg og en som heter Espen Thorén, som vi drar og kranglet om hvem som var først som lærte seg windmill på Stovner, da. Ja. Og Espen Thorén er liksom 3 år eller meg, ish. Og jeg mente det var meg, og han mente det var han, helt til vi fant ut at Tobba fra Ellingsråsen var enda tidligere, så da spilte det ikke noen rolle. Nei. Men det er ganske interessant, liksom, sånn, bare for å ta litt perspektiv på det da, at man faktisk kunne diskutere hvem var først. Altså, sånn, og snakker vi om uker her, liksom. Jo, det er det, det er helt spesielt. At det, men at det er liksom, fordi... Det er jo veldig interessant at dere to mente at dere var først i Norge. Det bare antok at det var ikke noen andre i landet. Stovner var Norge. ikke sant? ja, men det må også sies da i samme åndedrag er at på den tida så åpna steder i byen hvor det var liksom disco på dagtid som var 13-årsgrense eller 14-årsgrense på lørdager på Jukebox som nå er Jäger. Ja.
Så det Jæger-stedet, det har så mye historie. Ja, for det dukker opp ganske mye opp i den podcasten her, forskjellige inkarnasjoner. Ja, det Soul Kitchen og ja, you name it, som Marilyn har ikke vært så veldig bra for hiphop, men det var det der også. Ja. Jæger, DJ Cheese, Word of Mouth, var på Jukebox, som det heter da, i 1987. Så ja, første gangen verdensmester, DMC-champion, var i Norge. Han, du spilte da for tenåring? Ja, da var det et konsert på dagtid. Det er gøy. Så det var på lørdager fra 2 til 6, tror jeg, og søndager så var det på Circus, det som nå er betong, fra 2 til 8. Og tirsdager på Venstres hus, ikke sant, som ja. Er ved Jonstorget. Så dere liksom valgfarta mellom de for å... Så da kom det folk fra hele byen dit, og da liksom breaka og battla, liksom de bare, vi svetta så mye at det, vi ikke trodde engang. Stengte dørene, rett ut på Jegertorget, fortsette å battle. Ja. Det var ingen som dro småmynttrikset på dere da? Småmynttrikset? Ja, det husker jeg faktisk. Det gjorde vi med, det var en periode hvor det var på byen utelukkende for å sjekke, og så var du gjerne på dansegulvet med en jente, og så plutselig kom det en eller annen breaker, og liksom du fikk en sko i kjeften eller et eller annet sånt, så da begynte jeg og mine kompiser å ha med småpenger på byen, sånn at okay. Da bare slapp du småpenger over hele gulvet, for da var du sikker på at det ikke kom noen breakere og skulle ta noe... noen triks på dansegulvet. Det, det er veldig lite hiphop, men okay. da var det jentene først, altså. Ja, nei, men det er jo også, du har et poeng der, men vi battlet jo da på Egertorget, ja. Og det var ikke sånn at vi hadde med oss pappesker. Det var rett på betongen. Shit, altså. Jeg har prøvd å liksom naile noen headspins der, som jeg har kommet hjem, og det har blødd mye fra huet. Enten fra siden der eller oppå toppen her, windmill, headspin, sånne ting. Nå går jo du ting. Som regel med caps da, men også med breakmåne, det er slitt, ja. Det er headspin-måne. Du har motsatt mohawk, ja. Det er det du har. Negativ hanekam. Ja. Altså, de myntene, det hadde Nei. Ikke vært noe problem for meg. Men det skal også sies at det på de her dagtid-diskoene, da, som det ble kalt, så var det masse jenter som ble så sure da, for at det bare var breaking og svette karer. Så ja. de plutselig så sto det tre jenter inn der, fordi vi liksom ville danse da, sånn demonstrativt. Ja. Så da skjønte vi det, ok, greit, vi får la det være. Men jeg var, ja, da var jeg 13 da. Jeg bare, jeg vil breake. Ja, da får jeg gå ut der og breake da. Ja. Det er ikke breaking her nå, da går jeg og breaker et annet sted hvor jeg kan breake. Jeg breaker overalt hele tiden. Det var det vi gjorde. Men når, nå har vi liksom tatt breake den spede start da, men hvor kom graffitien inn og... For meg? Ja, var det liksom samme videoen og så begynne derfra, eller... Ja, breaking, eller graffitien kom jo samtidig. Jeg prøvde å liksom skrive Bronx og hiphop og... Ja, det er jo interessant det, at dere skrev Bronx og så. ja, altså liksom vi skjønte at vi måtte ha et navn og den greia der og sånn, og broren min fant ut at, ok, lillebror, han lærte seg breaking, da kan jeg lære meg graph og DJing. Ja. Så han begynte med det, og så jeg på en måte, broren min har alltid vært helten min, storebror, liksom, du gjør som han. Ja. Jeg ble jo kalt skyggen en stund der, stakkars storebror, sorry for det. Fordi jeg gjorde alt som han gjorde. Men så kom jo Style Wars, dokumentarfilmen, som må ses hvis du driver med hiphop, bare sånn det jeg har sagt. Og der, da var det gjort, og så kom, altså da var det graph og breaking for alle penger. Så da... Men var du innom rap og DJing liksom? Har du rappet nå? Godt spørsmål. Ja, jeg kan si ja. For det var sånn, det her har jeg snakket med Mr. Wiggles om, Mr. Wiggles fra Rocksteady Crew, uttrykket b-boy. Og b-boying, det er det korrekte navnet for breakdance. Det heter ikke breakdance. Breakdance er et medieskapt begrep. Okay? Så det heter b-boying egentlig.
Før det så heter det rocking, eller boyoyoing faktisk. Oi. Men det er litt sånn der, helt, ja, unødvendig, helt unødvendig å prate om det, men, ja. Men liksom ordet b-boy, det sto liksom på kanskje et platecover, eller på en video så sto det liksom b-boy. Yo, hip-hop, fresh, ikke sant? Sto sånne ord. Så vi skjønte at det b-boy, det hadde noe med greier, og vi trodde at for å kunne kalle deg for en b-boy, så måtte du drive med minst to eller flere elementer innenfor hip-hop. Hvis du bare drev med en ting, så var du ikke real b-boy. Ok, så da er det om å gjøre og drive med alt da. Ja. Greit, da er det liksom graph, breaking, DJing, rapping. Så jeg har skrivet tekster, og jeg kan mikse. Jeg kan beatmixe, men jeg kan ikke scratche. Nei. Men jeg øvde mye på beatmixing. Det broren min som lærte meg det. Han jo veldig god på det. Men på klubben der vi gikk, de hadde ikke teknikkspillere. De hadde noen sånne andre platespillere som de ikke gikk an å scratche på, som hadde sånne der bondgreier. Eller, ikke sant? Det var helt, det gikk ikke. Så da ble det en sånn beatmixing da, sånn. Ja. Og så slippe på riktig beat, da, ikke sant? En grad der. Så jeg har alltid vært interessert i dans og tegning, og liksom hvis du er interessert i dans, så er du interessert i musikk. Så jeg spilte trommer før jeg begynte med breaking. Og det er en litt sånn sidetrack egentlig. For den podcasten her, det er jo sånn skryt av deg selv opplegg. Det er kjempegøy. Og jeg merker at alle gjestene får lov til å på en måte shine litt på det. Men så er det veldig morsomt å høre på at jeg var jo veldig allsidig på musikket. Jeg hørte jo ikke bare på rap, jeg. Nei. Men vi må huske på det at når hiphop kom til Norge, så liksom de første rap-skivene, så ok, si det var 4 album ute da, i verden. Skal du bare høre på det? Selvfølgelig, alle andre hørte på all annen slags musikk på den tida der, på 80-tallet, så var det liksom, alle hørte på alt mulig. Så jeg mistenker at vi nå er inne på et nytt punkt på... Nei, egentlig ikke. Nei. Jeg bare kom på det nå. Jeg bare synes det er veldig gøy da. Mm. At, fordi det er liksom... Fordi det er noe med det. Når man begynner med hiphop, så de fleste som begynner med hiphop, basert på de her liksom tingene som gjør at folk blir giret på hiphop, det er jo folk som er ute etter å gjøre noe som ikke alle andre driver med, ikke sant? At man føler seg litt, liksom litt utenfor, kanskje, eller jeg er ikke som de. Nei. Så jeg finner min egen greie innenfor rap, eller breaking, eller graph. Så derfor er det veldig sånn, viktig å liksom eie det greiene. Og så blir man jo ofte veldig sånn soldatmentalitet, altså man blir sånn fanatisk, da. At jeg tror liksom de fleste som har vært inne i den kulturen, eller blir veldig sånn fanatisk, og så har man, så er det, jeg føler det er to mennesketyper da, den ene bare fortsatt er fanatisk ut, og de andre har en fanatisk periode, og så innser de at, nei, det finnes et bredere spekter, og så får man kanskje bredere syn etter hvert da. Ja, det er det helt sikkert. For der er det jo forskjell på de veteranene jeg kjenner som fortsatt er litt sånn grinnete over utviklingen, og så er det de som, ok, det har vært en utvikling, men ja, med positiv utvikling så kommer det negativ utvikling, og jo større det blir, jo større blir spektret. Så jo større rap blir, jo lengre blir det mellom høyre og venstre på spektret da, og mer får man imellom. Ja. Men jeg tror jo... Men sånn må det nødvendigvis bli. Ja. Og det er, jeg synes det er helt greit, det er helt naturlig. Ja. Men jeg pleier å kalle det for å nerde. Ja. Jeg bruker ikke fanatisk som ord på det. Nei, men det er litt så morsomt, men jeg har kanskje tenkt at i 2018 så er det kanskje ikke så mange som oppdager hiphop og blir sånn. Sånn som jeg var i noen år da, hvor du bare ble så purist, og akkurat som du sier, jo, hvis du kunne sjekke av alle 4 boksene, så var du liksom helt sjef da. Mm. Og så har jeg liksom tenkt at ja, men det der kan umulig finnes nå. Men det er morsomt. Og så har sønnen min, og jeg er jo den, jeg elsker jo mye ignorant rap. Jeg elsker, altså jeg lager jo denne podcasten, men jeg har jo også YLTV hvor jeg fremmer unge artister som driver med trap, liksom. Mm. Og så plutselig så kommer sønnen min og er purist.
Kult. På 15 år og sånn og skal tar Jacken i bilen og skal liksom spille Big L og MF Doom og sånne ting som jeg bare jo Big L kan ha hørt av meg men MF Doom det har jeg aldri spilt før og når han skal liksom så det sånn ja men ikke sant det sånn som vi tenkte i 84-85 eller kanskje 86-87 da ja. At det liksom det ingen andre som kommer til å oppleve det her fordi vi ja og Leo sier det jo i Taken Over At vi fikk levert den pakka her, og vi ble forelsket hele den pakka der. Og hvordan har det seg at du ble det? Ja. Det henger jo ikke på greip, og det vil si at sønnen din kan godt bli det, og sønnen hans kan godt bli det. Men ikke sant, da går det rundt i en sånn sirkel, sånn som vi hatt show for på noen danseskoler, eller på Bordar danseskole så hadde vi show på NM i Lindy Hop. Og Lindy Hop er forgjengeren til swing. Altså den ja. Real. Altså sånn, når vi snakker ja. Om realness, så er det the real swing da. Ja. Og det er sånn, når vi var inne der, så tenkte vi at ja, nå er vi i sånn der lukka miljø her, hvor de hadde sånn spesielle type klær, du skal ha sånn suit. Ikke sant? Og da, det fikk meg til å tenke på at det her er akkurat som hiphop, bare at om 40 år. Ja. Ikke sant? Fordi det liksom Fat Laces og Gangol og det som vi kommer til å være om 40-50 år, så kommer vi til å møtes og ha NM i et eller annet. Ja. Og så er det liksom veldig lukka. Det kan hende jeg har tatt feil. At ja. Det blir så lukka. Men alle sånne type undergrunnsrørelser, eller kall det hva du vil, har sånne puristgreier, ikke sant? Sånn som swing, det er jo på en måte Lindy Hoppens svar på hiphop-dans for meg som en purist innenfor breaking da. Hiphop-dans er liksom sånn, hvem som helst gjør det, hvor som helst, hvor du drar i Norge. Ja. Men det er ikke hiphop for meg at de gjør det der. Nei. Det blir samme som den svingen folk danser på den loven der. Det er ikke Lindy Hop for han, purist Lindy Hop. Hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, jeg skjønner hva jeg mener. Så det må jo nødvendigvis bli sånn. Men det er ganske kult det at sønnen din plukker opp det. Det er bra. Jo, men jeg bare tror at det er sånn viktig å påpeke det. Jeg kanskje er masete litt i den podcasten om sånne type ting da. Men jeg tror, og som jeg og Don Martin snakket om, at jeg tror for hver artist som er jævlig langt unna det man mener er hiphop, så vil det også være en som speiler seg andre veien. Så det vil liksom for hver ny mumlete SoundCloud-rapper, så kommer det en eller annen MC ut av et eller annet gutterom, og er den råeste rapperen på ja. Boom-bap-greia som du har hørt noensinne. Ja. Så og det tror jeg har med hverandre å gjøre da, at mumlerapperen finnes fordi han synes det er så jævlig slitsomt med den siden av musikken med regler og rammer og vil bare liksom ha det gøy. Og så det at han ikke tar det alvorlig gjør at han som er liksom opptatt av kodeks og regler og struktur og alle de tingene blir bedre, for han blir forbannet da. Det blir ikke sol uten regn, er ikke nei, det man sier? Nei, det er noe sånt. Ja. Ja. Men det er fine refleksjoner, Marius, det er jeg helt enig i. Du, bare sånn, jeg ser deg Oreo cookies her, jeg tar en, jeg. Ja, ta en. Men det må jeg nevne at det finnes sånn, noe som vi kaller for b-boy cookies, så researchen din har ikke helt treff i der. Nei, det skal sies. Jeg skal forklare hvorfor det ble Oreo i dag, da, for alle som også er interessert i hva vi spiser hele tiden. Og det er jo tidsskjemaet mitt har gjort at det ikke er heimbakt i dag. Og så på vei ut hjemmefra, så løper jeg med hadde jeg med meg noen penger. Og så var jeg så dum å liksom give med meg en hundrelapp, men da ikke hadde nye slaget. Hadde gamle slaget, så når jeg sto på butikken i stad og skulle kjøpe noe til den her, så bare, faen, den funket ikke, nei. Nei, ok, så da måtte jeg, så det er en måned budget. Den? Nei, jeg bøffet den ikke, men jeg hadde, da ble det ikke like, da ble det ikke de jævlig dyre kokkene. Jeg kjøpte med til deg fordi du drikker ikke kaffe. Nei. Og før jeg begynte å drikke kaffe, så gikk det mye i den der. Da gikk det i sjokomelk. Sjokomelk og b-boy cookies. Ja. B-boy cookies, det er da Maryland cookies. Det er Maryland, ja. Ja. Ok. Den er god den her da. Ja.
Med gifler også, er veldig sånn hiphop-relatert. Ja, kanelgifler er litt mer graff. Ja. Ja, ikke sant? Jeg har jo ikke vært på den dansetingen så mye, som jeg sa før vi begynte podcasten, at det er for langt mellom huet og bein, så det er noe delay der som ikke ser noe særlig bra ut. Det er no excuse til å begynne å breake. Ja, nå er det for sent. Nå er jeg jo så stiv. Det er aldri for sent. Ok. Det vanker en video på YLTV, merker jeg nå med Marve skal bli god til å danse. Ja. Men en annen ting som man også snakker veldig mye om når det kommer til liksom, hiphopens inntog i Norge, er jo... Sant? Denne beveger, altså dere som holdt på og liksom gikk all in og mange med dere, men så ble det jo en bølge i Norge, altså en fad og ikke sant, det snakkes om som den liksom store, nesten sånn store krisen da med liksom 1984 til 1986 hvor alt var hiphop og du kunne kjøpe handsker og det var, hva tenker du om akkurat det? Jeg var for ung til å forstå at det, alt det der kommersielle kreftene kom til å ødelegge det. Det skjønte ikke jeg før ettertid. Så vi slukte jo alt det der rått. Ja. Sånn som at Pop Force Crew dro på soloturné. Ja, eller, fordi det var du med på soloturné? Nei. Nei? Nei, jeg vant noen sånn solokonkurranser. Ok. Så jeg fikk masse sånn solo, pannebånd og t-shirt og masse sånn greier da, men jeg var aldri med på noen soloturné. Jeg har vært med på soloturné i ettertid. Ok. Med Raid og MCT når det gjelder Graf. Ok. Men ikke på breaking. Da var det Knut Irvin og Mike Nordtvedt, som var henholdsvis Norgesmester i Electric Boogie. Knut og Mike var Norgesmester i breaking. De var på soloturné, og Pop Force Crew var på soloturné, og da med også da writerne i Kjetil og Herman. I The Crew da, på Force Crew. Ja. Så det at de var jo kongene. Pop Force Crew, de var liksom, du kan bare glemme det. Vi trodde jo nesten dem var fra New York, ikke sant? Ja. Men du føler at de er blitt sovet litt på, liksom? Veldig. Ja. Ja, altså utrolig flinke. Altså de, nå husker jeg ikke helt, men han, ene, han er nå vokalist for, er det Bonnie M? Han reiser verden rundt som vokalist. Han startet som danser borti London og sånn. Så ja, det er jo helt wild. Ja, det er helt Bonnie wild. M. Og det har blitt snakket mye om UMN her. Ja, ja. Det heter da FMH før, Folkeaksjon mot hasj heter det før. Ja. Og to av gutta fra Pop Force Crew, de var involvert i FMH og lagde blader, og de, jeg tror de lagde låter og sånn, og det her var i 84 og sånn, men det ble ikke gitt ut noe da. Nei. Og Pop Force Crew var ganske stort, og alle de beste i Norge, som vi tenkte, for det var Oslo, de var med der. Ja. Og Headspin Thomas var med der. Mike var med der, som var en sånn, altså dere har snakket om ordet legende, og det var en legende i norsk breaking som heter Mike Nordtvedt. Han var en legende fordi det gikk sånn rykter om at han hadde tatt 8 runder headspin. Og så var det ingen som hadde sett det. Ja, jo, han hadde sett det. Så det ble en sånn der urban legend rundt han. Ja. Så de få gangene han var på noen sånne jams, eller det var ikke jams da, på disco, ja, og folk så han, så var det liksom, folk ble sånn, oh shit, skal han danse? Liksom. Men han var jo en sånn fyr som han bare, nei, for skal jeg gidde å danse nå, liksom? Så det var veldig sjeldent han gjorde det, så han bygde opp den legenden selv. Ja. Så han var jo legende før 84 var over. Ja. Så det er liksom morsomt når vi snakker om ordbruken her, men... Burde jo rett og slett ha prøvd å få noen medlemmer av Pop Force Crew i podcasten og prate litt, rett og slett. Ja, Heming har jeg god kontakt med, men han bor i Stockholm, og han er litt sånn frem og tilbake. Så det er bare å si fra, kan jeg fikse? Nei, jeg har liksom, fordi det er jo på 80-tallet da, så er det veldig, sånn føler jeg at det er veldig udokumentert egentlig, fordi mye av den dokumentasjonen som jeg liksom ofte blar i, eller leser i, eller googler, eller de vanlige kildene mine da, så er det veldig sånn sporadisk, fordi det er jo veldig, veldig dokumentert noen ting, altså ta Beat Street kinopremieren er liksom utrolig, eller starten av 90-tallet rundt Graf, og så er det litt sånn der
hva skal man si, veldig sånn all over the place informasjon om, mm. om typ 86 til 1990 da. Men fordi når du, broren din, hvordan, for hvordan traff du Sean? For det har noe med broren din å gjøre, eller er det? Først, så skal jeg bare kommentere det med, med nå har han funnet fram lista sin. Ja, nå er lista klar. Fordi du nevnte en ting her nå, ja. Som, som dokumentasjon ja. Av norsk graf er egentlig ganske bra dokumentert. Ja. Den første pisen i norsk historie som er på en måte en ordentlig pis er The Crew på Brynseng. Alle vet det. Den var, ble antalt masse i media. De lagde flere saker på det i Se og Hør og VG og alt sånt. Og den andre pisen, eller kanskje tredje, for nå snakker vi om at det der, det står mellom The Crew på Brynseng og DD2 lagde en RH-pis på Stovner T-banestasjon, og, det, og så er det en tredje pis som heter Graffiti from Fun City ja. Av Five Frig Fours som var på Stovner T-banestasjon, den også. Her er det snakk om samme helg, ja. Så ble det lagd, men natt til lørdag så ble The Crew på Brynseng lagd, og natt til søndag så ble Graffiti from Fun City lagd, mens RH er kanskje den samme natta som The Crew, og var de først, eller ikke sant? Ja. Allerede da så ble det snakket om det, og det er ganske godt dokumentert, alt, ja. Alt det greiene her. Og hvis du leser gategallerier, så er det, der står det. Den første norske holdkaren er i bildet i den boka, fra 1985, Crack 2 av DD2, ble laget på Ellingsrosen T-banestasjon. Så alt det her er veldig godt dokumentert. Mye, ja, de første tingene. Mye mer enn breaking ja. Eller det andre. Så graf er faktisk veldig bra dokumentert. Da. Men det hjelper jo at det er en del av kulturen at du skal ta bilder av det. Eller, altså, at, ja, at man skal liksom... Og det fantes kameraer på den tiden, det var, men det var dyrt å fremkalle og sånt, men det var ikke alle som... Altså, hvis jeg hadde tatt med kamera til fatteren uten når jeg var 13 år, så hadde jeg... Ikke sant? Det gikk ja, ikke. Nei. Så det er litt sånn, jeg har noen huller i starten av min graph-karriere på men grunn av det, men det er liksom feil å si at det ikke er dokumentert, men det er vanskelig jo, å google seg frem til det. Jo, men det er jo forskjell på de. Det er det jeg mener, at starten er dokumentert, og så er det litt sånn, fordi når, det er jo med alt, det, jeg kan sammenligne det med å få barn, mm-hmm. at de første årene av barnet ditt, så tar du bilder av alt, liksom. Der, du tar bilder av absolutt alt, mm. og så kommer det til en fase hvor du bare har hatt snørbobler i nesa før, eller, og så blir det mindre og mindre bilder, fordi den er naturlig, ja. Og så kommer barnet ditt i tenårene, og da plutselig så er det, ikke ja. Sant? Så stepper man det opp igjen, og så etter der så tar man liksom bilder av konfirmasjon eller 18-årsdag, eller, og sånn er det jo litt med det her også, at liksom fødselen ja. Er kjempedokumenter og barneårene er dokumentert og så, ikke sant, så var det jo en bølge som absolutt. Ga seg i 86 og så var det bare purister som holdt på med det da og så ble det dokumentert når det liksom lekket over i media igjen med liksom graph-krig eller de første rapperne på liksom starten av 90-tallet og sånn da så derfor føler jeg kanskje at den siste halvdelen av 80-tallet er litt sånn, det er vanskelig for meg å skulle sitte i arket mitt ja, og så skrive at dette skjedde i, fordi det meste av informasjonen og det meste jeg har fått på deg også er jo sånn lister over ting jeg burde snakke om, men det er ikke sånn at de personene på noen som helst måte vet om det skjedde i 91 eller i, altså hvor, den svevende greia da. Ja, nei, det er sant. Men for å hoppe til det da, Sean, hvordan møter du Sean? Ok, la meg fortelle om Sean. Sean, apropos legende. Sean... Altså, jeg har lært meg å tegne characters av og herme etter han. Ja, altså, vi snakker om at Sean helt fra starten har vært på et internasjonalt nivå. Men jeg må forklare om... I 1984-85 så begynte det å dukke opp masse Sean-piser på T-banestasjoner. Første var at han lagde jo ved siden av The Crew-pisen på Brynseng. Ja. For jeg tror dere snakket om det, hvor lenge sto The Crew-pisen på Brynseng. Ja. Og så ble det sagt, ja, det sto mange måneder. Nei, det er feil. Det sto over et år, kanskje to. Ok. Sto The Crew-pisen, og Sean lagde da
en piece ved siden av The Crew, med en Sean piece, masse figurer. Søstre hans var Lookout, har jeg finnet ut i ettertid. Men så lagde den på Helsfyr, på Oppsal, bare dukket opp, og det var ingen som visste hvem Sean var. Ok. Det var ingen som visste hvem Sean var. Jeg kjente den, men jeg visste ikke at den skrev Sean. Ok. Han var en urban legend myth på det, da. Mm. Og jeg hang mye med Raid, ja, det her var vel i 84-85, ja, jeg tror det var 85, på den tida, og de på en måte er fra samme side av byen da, Sean og Raid, mens meg og broren min er fra Stovner. Og vi var, meg og broren min, vi hadde crew, selvfølgelig, vi var jo brødre, og vi var gode, liksom. Så vi måtte jo ha crew. Ja. Men vi måtte finne ut hvem han der Sean var, for han var helt rå. Han vil vi ha med i crewet vårt, liksom. Og det crewet, det skal hete DC Artists. Jeg vet ikke hvorfor vi ville at det skulle hete det, men det skulle hete DC Artists. Og på en eller annen merkelig måte så fant vi ut hvem Sean var. Om det var jeg som fant ut, eller om det var broren min som fant ut, det husker jeg ikke helt, men da neste gang vi så Sean, da, så broren min bare, hei, det er du som er Sean. Du må være med i crew vårt. Vi må lage crew sammen. Var det egentlig en slags utpressning? Nei, det var bare sånn der, shit, det er du som er sånn, ja, fy faen, det er helt rått, vi må lage crew sammen, det er liksom, hey. Og det, fordi vi hang jo sammen, ikke sant? Ja. Mer sånn, uten at vi visste at det var han. Så han var litt sånn sorro, på en måte, ikke sant? Så det er kanskje en av de mest undervurderte writerne i Norge. Men er han egentlig det? Eller føler, ja, han er kanskje, altså han er jo egentlig, ja, han blir han kanskje, lagde Sean bokstavpiser som var på et helt annet nivå. Det var Wild Style som var korrekte, ja, i 85, liksom. Ja, eller andre, om han har bare vært sånn, det er noe med de som bare er konsekvent god, at de ofte blir glemt når man snakker om hvem som er best, fordi du tar, ja, altså, det for gitt. Det er jo kanskje det, at man kanskje har tatt Sean for gitt. Kanskje. Han var forut sin tid, så han, liksom, han var ferdig med graffiti-bokstaver før alle andre egentlig hadde nailet det. Da gikk han over til å lage syke characters. Ja. Ikke sant? Men, ja, fordi DC Artist, det var deg og broren din og Sean. Ja. Ja. Det var det. Og vi måtte finne ut hva DC skulle stå for etter at vi lagde crewet. Men det er vel ganske vanlig egentlig med graph, er det ikke det? Det jo. Føler jeg også, liksom, de crews jeg har vært i, da har man jo sittet og bare, hvilke bokstaver funker, ja, og så i det man nailer det, så skal man, og derfor så er det jo gjerne ikke, det betyr jo gjerne ikke bare en ting fordi man, nei. Fordi det var ikke det viktige. Nei. Det skal stå DC Artist eller DCA, det er kult, det, ja, går vi for. Så det var det. Men det var en artikkel jeg fant på, hva det heter, Spin Mag? Nei, det er nettsiden Spin City. Ja, whatever, jeg fant en artikkel hvor det sto at dere malte Oslos største masterpiece til da. Hva er det de refererer til da? Eller er det at DC Artist gjorde det? Ja, eller du, eller et eller annet. Det er vel antageligvis referert til, og nå kommer vi tilbake til noe som står på telefonen min her. Ja. Jeg føler at det her er sånn X on the Beach, jeg, med den iPaden som durer hele tiden. Telefonen til Pay2 durer da. Message! Jeg har ikke sett på det, så jeg vet ikke helt hva du refererer til nå, men vi... den pisen det blir referert til er da Magic på Stovner T-banestasjon, ja, som hvis du har vært på Stovner T-banestasjon så vet du at det er høyt under taket, og top to bottom burner da, ja, så sto Magic, og så var det en sånn trollmann karakter på den siden, og så var det en sånn annen karakter der, og så sto det DC Artists under, og ja, og det var på oppdrag eller hva skal man si? Vi fikk lov av Oslo Sporveier, ja, til å male den. Og det har blitt nevnt tidligere i podcasten din, at det er at hele Stovner T-banestasjonen var lovlig. Det stemmer ikke. Nei. Det var fire lovlige piser
på Stovner T-banestasjon. Den første var City Painters, som det stod City P, og så hadde de en pusur-karakter. Ja, den har jeg sett. Ja, ja, og den andre var City Painters, som lagde World War 3. Den tredje var oss, DC Artists, med Magic, og jeg mener den fjerde var United Taggers. Ja. Som det bare sto United Taggers, og så var det... Forløperen til Crime Empire? Nei. United Taggers. Jeg mener det var United Taggers, eller United Writers. Ja, ikke sant. Så nå begynner vi så likt da. Ja, ikke sant. Det var, altså det vi må huske på da, at på, i 84-85, så spesielt Stovner T-banestasjon, var, altså det var ikke en kvadratcentimeter igjen. Noe sted på stasjonen. Kanskje bare taket. Det var tags og piser og tråops overalt. Ja. Og det var så mange som holdt på bare på Stovner, at det liksom, det måtte nødt til å bli flere folk som hette det samme. Det var United Taggers, United Breakers, United... Men jeg tenker det litt der, det der, for det er jo, det har man jo også, har vi også snakket om i den podcasten her en del, da, hvertfall når det kommer til Graft, det der med hvor sjukt det er at å male på den tiden, altså sånn, hvor... Det er ikke, det er så nytt at regelverket tar det ikke på samme måte da, og at det er litt sånn... Ja, vi er inne på en del av punktene som jeg har på telefonen min her nå, fordi det her er liksom viktig å få fram, for det har blitt nevnt i podcasten, og at allerede før jeg begynte med Graf, så visste jeg at det var ulovlig. Det var ikke sånn at det var... som å gå på epleslang og male på Stovner T-banestasjon. Nei. Det var ikke det. Det var, altså, der du bryter deg inn på sporveiens område etter stengetid. Du utfører da skadeverk, som det hette. Det hette ikke forseelse, det var skadeverk, som senere ble skiftet til grovt skadeverk. Så vi visste det. Og hvis vi ble tatt, så var det jo selvfølgelig sånn Oslo Sporveier-møte, fordi de visste ikke helt hvordan de skulle håndtere det antageligvis, at man ikke fikk noe på en måte bøter og sånn da. Men ting ble anmeldt hele tiden, så vi visste hele tiden at det her var ulovlig, så bare sånn, det er sagt, det var ikke lov med graffiti på 80-tallet. Nei, jeg tror jo heller ikke vi har tenkt det, men at forskjellen fra når jeg begynte da, så var det jo sånn, da var... Altså, det norske folk var ikke så indoktrinert i graffiti og hva det førte til, og jeg tror på en måte... Jeg kan fortelle en historie da, som er relatert til det her, og det her er, det er faktisk 1984. Jeg lurer på om det er liksom november, kanskje, hvor da DC Artists, Sean, Animal, broren min, og meg, går sammen med DD2 for å male vogn på Ellingsråsen T-banestasjon. Ok. Vi fyller opp en hockeybag med spraybokser. Aldri malt whole car før, så bare ha sykt mye spraybokser, liksom. Fyller opp en hockeybag, vi må bytte på bære, og det er sykt tungt. DD2 har vært der og spraya før. Det er de som lagde første whole caren i Norge, de lagde den der. De vet hvordan de skal komme seg inn i tunnelen, og bryte opp låsen til en eller annen nødutgang. Gå opp tunnelen, eller da, inn til Ellingsråsen T-banestasjon, så når du kommer inn ved perrongen, så er lyset på, og så står T-banen på andre siden, en tunnel innenfor der. Men hvis du går forbi kanten der, så går alarmen. Så du må ikke gå opp den trappa, før alarmen er da deaktivert. Hvor da han ene fra DD2 har med seg en liten øks, og begynner å hakke opp det som er rundt den for å deaktivere alarmen. Ja. Så da er det viktig at ingen går opp den trappa, eller går forbi den sensoren. Hvor vi da sitter på huk her og venter, og Sean satt i bånden av den gangen opp til heisen. Sånn lookout for å passe på at du hører med en gang heisen blir skrudd på. Så var det en som gikk opp den trappa, det var ikke meg, men jeg nevner ikke navn, det var ikke meg. og den personen fikk da bare hei, du skulle ikke du ikke gå opp den trappa, og fortsetter å hogge da, han, en fra de to.
Og så plutselig kommer Sean løpende ned. Nå startet heisen. Faen. Fortsett å hogge da, se om det noe som kommer her. Og så gikk han ene fra DD2 litt opp der sånn. La meg bare sjekke om det noe som kommer her. Så, og da, da hadde vi beveget oss tilbake til der hvor vi kom inn på stasjonen, sånn tilfelle kom noen. Så så vi da han fra DD2 kom løpende med Securitas vekter, for det var Securitas på den tida, med bikkje i herdene. Og den bikkja, den løp fortere enn han vekteren, og fortere enn han fra DD2, men han klarte å kaste seg ned på linja før den bikkja rakken. Og på den tida så fikk de ikke lov til å gå på linja, og vi løp ned tunnelen, og da er det lysbryter på veien ned, hvor du må skru på lyset fire ganger for å få lys hele veien til den nødutgangen vi skulle til. Rakk bare den ene. Jeg løp som nummer to, og jeg tror broderen bak meg med hockeybaggen med spraybokser, og han en fra de to foran meg, og Sean og de andre bak. Så ser jeg lyset, altså lyset stopper, altså til slutt er det ikke mer lys, det er mørkt, så ser jeg lyset skinner i ryggen på han foran meg. Han løper da med hånda inn til veggen, for hans, det er helt bekkmørkt for han, men jeg ser ryggen hans. Og så plutselig så forsvinner han, så hører jeg, vent, her var det. Og da måtte vi liksom snike oss ut der tilfellet de stod utenfor nødutgangen. Og det, de hadde politiradio, og det var full action i 1984. Det var chase med bikkje. Altså, det, bare sånn at jeg har malt et bilde nå om at det var sånne ting som skjedde på 80-tallet også. Så det var ikke bare epleslang da. Vi fikk dessverre ikke malt. Nei. Det ble en chase, men det er liksom viktig å få fram sånn historisk. Det er en viktig nyanse, helt klart. Historisk. Men jeg tror liksom hvis den historien ved siden av Big Ben sin med å bli tatt, altså politiet tar han på fersken og så liksom blir avtalen om å male over det i morgen, så er det greit. Mm. Det tror jeg ikke hadde skjedd i 2018. For jeg tror bare folk sin instinkt når de ser graffiti, så er det sånn, ja. Det er ikke noen i Norge, det er ikke noen voksen menneske i Norge som ikke vet hva tagging er, på en måte. De ikke forstår konseptet. Ja, det kan virke som en sånn sinna bitter fyr. Ja, nei, det er bare ikke meningen. Men hvis det kommer flere være sånne historier, så er det bare dra opp dem. Du sier et ord her som jeg, det med å arrestere deg på. Ordet tagger, eller tagging, det er ikke ord. De er medieskapt her i Norge. Det heter writer, eller graph, eller graffiti. Det heter ikke tagging, eller taggere. Men det tror jeg også er en sånn generasjonskløft, da, fordi når vi begynte, så tror jeg på en måte taggingen var det viktigste. Jo, men det er medieskapt begrep. Jo, selvfølgelig, men jeg tror på en måte det er det er bare i Norge det heter det. Ja, for mitt sterkeste forhold er til det begrepet, fordi for oss så handlet det om å tagge, liksom. Det kan godt hende, men bare sånn at det jeg har sagt, ja, med respekt for det man driver med, så heter det ikke det. Det heter, jeg er en writer, ikke en tagger. Jeg er en writer. Nå tror jeg vi skal agree to disagree, fordi jeg er... Det her er fakta, det er ikke diskusjonsstand. Jeg er tagger by heart, liksom, at det er det. Ja. Det jeg liker best. Ja. Det er ja, der okay, liksom min romantiske følelser er mot... Du kan sette det opp mot at jeg er oppvokst med at det heter breakdance når det kom hit, og på 90-tallet så ble jeg opplært at det heter ikke breakdance, for det er et medieskap begrep. Ja. Det heter b-boying, eller boy-o-yoing, eller rocking. Ja. Så blir det sånn, ja, det har ikke jeg noe forhold til. Nei. Men hvis du tracker tilbake historien din og har respekt for det du driver med, så er det på en måte, tar man bare valget, skal man kalle det for det, eller kalle det for det du er vant til. Jeg sier ikke breakdance lenger, jeg sier breaking, som er en sånn hybrid, sånn, ja, ok, det kan brukes. Og jeg er ikke noe sånn hiphop-politi som sier at du må ikke bruke det. Jeg er ikke sånn, men nei, bare sånn at, det, at jeg har fått det liksom off my chest. Ja. Så kall det hva du vil, men det er, den korrekte termen er, ja, style writing, eller graffiti writing, eller writer, eller jo, men jeg sier jo liksom, jeg sier jo writer, og jeg sier jo også det veldig norske uttrykket å male, å være en maler, liksom. Det tror jeg også er sånn, folk som ikke driver med graffiti, når jeg sier sånn
Det er, men, vi drar på mater sånn, eller maler, så er men, det også... Fordi det er sånn referert til i Sverige, så heter det klottrare. Ja. Og for oss er det liksom sånn... for oss da, men jeg sånn, synes at klottrare er... Nå må jeg til og med si det på den måten, støggere enn tagger. Ja, det synes ikke jeg da. Nei. Jeg synes tagger, det er det, fordi vi kommer fra der vi kommer fra, og så plutselig så får vi sånn stempel som er sånn... De kunne liksom kalt oss for drittsekk. Ja. Fordi det er sånne der, men det tror jeg, tagger. Men det er også veldig interessant du sier det da, fordi jeg tror på en måte du kommer fra den generasjonen hvor det på en måte snudde litt og det stempelet kom, men jeg kanskje begynte på grunn av veldig mange i min generasjon, liksom det er litt, det er det elementet av full og faen, det er litt den der ikke trykk på den røde bryteren, så er det sånn, ikke ja. At det blir litt den der da, og så er det jo to typer mennesker som jeg føler tiltrakk seg når jeg begynte, og det var jo den som skulle ville se verden som brenne. Som vi kalte for de som begynte på feil grunnlag. Ja, men det er de som ville se verden brenne, og så var det de som liksom var, likte å lage kunst, og så kanskje syntes at det var litt irriterende at det var ramme, eller på, at lærerettet sluttet et sted, at det var et behov for å kanskje uttrykke ja, seg utenfor ja. Rammene. Men, og så var det jo en... par som var kanskje litt fusion av de to. Ja, jo jo. Inkludert meg, men, inkludert. Men, og det er liksom, på 80-tallet da, så tror jeg at det, som jeg sa, jeg visste at det var ulovlig, men det var ikke derfor jeg drev med det. Nei. Og jeg tror liksom kanskje 80%. Men har du aldri likt spenningen? Jo, jo. Ja. Men det har bare vært en sånn tilleggsgreie, ja. Som jeg egentlig, som sett i ettertid, egentlig var tilfeldig. Sånn som hvis breaking hadde vært ulovlig, liksom. Ja. men så jeg har aldri vært ute etter å være krimis, liksom. Nei. Det har bare vært det at det, fordi jeg er hypp på å vise skillsa mine på veggen der eller whatever, så er jeg nødt til å være kriminell for å klatre over der og bryte meg inn og... Ja, så var det et biprodukt? Et biprodukt, men selvfølgelig kjempespennende. Er du gæren? Men akkurat det er noen episoder som jeg godt kunne vært foruten. Så det er en sånn spenningsnivå å bli litt for høyt her. Så ja. Nå er liksom risk-takinga litt på grensa. Men det har alltid handlet om skills for meg da. Skills på det jeg driver med, på craftet mitt. På hva kan jeg gjøre for å bli bedre på graph? Eller hva kan jeg gjøre for å bli bedre på breaking? Og så skal jeg klare å lære meg sånn headspin? Og så skal jeg klare å... Skjønner? Det har vært greia mi da. Og jeg har jo selvfølgelig... jeg har gjort alle tinga innen graph. Men jeg har ikke vært den drøyeste på det. Nei. Jeg har gjort det for å liksom, vite at jeg liksom, ok, det er sånn det er, ja. Og jeg har malt vogn og trikk og freight trains og bomba vogner utsiden og innsiden og you name it. Jeg har gjort det, men jeg har ikke vært en av de som på en måte har stått i bresjen for det. Men har du fått tyn for å ikke... Masse. Ja. Og mange folk som ser på Pay2 som han som maler bare lovlig. Ja. Hey, for jeg føler på. Det er to stykker som jeg hører det om da, og det er deg, og så Tes fra Asker. Han er også en som har, og Tes for oss var jo utrolig viktig for alle som drev med graph i nærheten av Asker-området. Jeg har aldri skjønt hvorfor det skal ha noe betydning, så for meg at folk har liksom gitt meg det stempelet, det er bare ikke ok. Så jeg har ikke brydd meg noe særlig om det, men jeg synes det er litt sånn merkelig fenomen da. Ja. Og jeg har ikke hatt noe behov for å liksom poste at jeg har malt ulovlig. Det er for min egen del. Ja. Fordi det er liksom det jeg driver med. Men, og jeg setter veldig pris på de som ordentlig drar på med det, for da slipper jeg. Ja. For det er for gammelt til. Men jeg har jo selvfølgelig gjort det. Men jeg har mer hatt behov for å vise frem det. Altså, den gangen jeg malte vogn på Vestlig T-banestasjon på perrongen, som var en blob av en piece, eller jeg kalte det for tråd opp, som Tish nevnte at femte pisen hennes var på vogn, og den så ikke bra ut, men ble uheldigvis kjørende så lenge, men heldigvis så ble den kjørende så lenge, fordi da ble hun kjent, og den greia der. Ja. Akkurat samme skjedde med den vogna jeg malte. Kornblå kvikk, som
jeg aldri fikk ristet ut fargen på, så det ble sånn der skjoldete fill og sånn. Jeg var ikke noe fornøyd med den pisen, derfor så hadde jeg ikke noe behov for å ta bildet av den. Ikke noe behov for å fortelle andre at jeg hadde malt den støgge pisen der. Jeg ville heller skryte av den magic-pisen som jeg hadde malt lovlig på Stovner T-banestasjon. Ja. Og sånn har jeg på en måte... Men skulle du ønske du hadde bildet av den bare sånn? Nei. Nei, ok. Nei, eller jo... Bare sånn for nostalgien liksom? Ja... Nei, det var ikke noe kul opplevelse. Det var bare sånn døvt. Bare sånn... Ja. Det ble bare stress, og jeg mistet cans ned på mellom perrongen og vogna, så det ble ikke, jeg fikk ikke fylt det ordentlig. Nei, det ble, det var ikke, det, skillsa mine var ikke bra nok til det, og da, siden jeg alltid har liksom vært på det med at liksom det, jeg vil at det skal bli bra, da har jeg valgt bort de der kvartersmissene, fordi jeg er ikke hypp på å lage en piece på kvarter. Jeg er hypp på å ha lengre tid. Så da maler jeg heller på en T-banestasjon som jeg vet at den stenger klokka 1 og åpner klokka 6. Da har jeg flere timer. Da gjør jeg heller det. Skal jeg avslutte det her? Ja, pay to maler bare lovlig greier. Ja. Jeg tar med stolthet imot den titelen. Ja. Jeg har ikke noe behov for det andre. Nei, men det er vel ofte sånn at, at det er kanskje de rundt som... ser opp, ikke nødvendigvis ser opp da, men setter deg høyt, som kanskje synes det er kjipest at du får tyn da, vil jeg jo kanskje også tenke. Ja, det er det sikkert, men og de synes det er kjipere enn det jeg synes. Ja. Fordi jeg vet, jeg har vært der, jeg vet hva jeg har gjort, så jeg er trygg på det, og de som vet, vet på en måte. Ja. Og de som sier noe annet, de var ikke der. Nei. Og det, hva skal jeg gjøre med det? Jeg kan fortelle dem og prøve å overtale dem, men de må jo mene hva de vil. Jeg har et punkt igjen når du kommer til denne, da hiphop var en mote eran da. Mm. Og det er når Åse Kleveland ringte hjem til moren din. Ja. Nå fortelle, hva var det? Det er ja, bra research, Marius. ja, kom hjem. Og så hvorpå min kjære mor var litt sånn lettere hysterisk. Åse Kleveland ringte deg, så jeg bare, morsomt. Jo, Åse Kleveland ringte deg, jeg skrev ned nummeren, så jeg skulle ringe deg tilbake. Jeg var helt stresset da, ikke sant? Fordi Åse Kleveland ringte og snakket med moren min på telefon og spurte etter meg. Jeg bare, ok, greit, ja. Det skjønte ikke det, liksom, så... Vet ikke om jeg ringte tilbake, eller hun ringte opp, og det, hvor hun forklarte at hun jobbet for Tusenfryd. Hun var da direktør, eller noe sånt for Tusenfryd, eller hva det heter. Og hun ville ha graph på Tusenfryd, på rundt ved radiobilene, og en sånn spillhall. Jeg bare, wow, det er, nå snakker vi jobb her, liksom, det er kult. Ja. Da må vi hente inn kompiser her. Jeg ringte Raid, og Tommy, nå har jeg jobb, Tusenfryd, masse cans, masse spenn, let's go. Og Åse Kleveland hvor skal jeg begynne? Åse Kleveland er en flott dame. Ja. Hun går alltid i en drakt. Altså, hun kommer ikke liksom i treningsoutfit på søndagen. Liksom, hun har på seg drakt liksom, med skjørt og... Hver dag, ny drakt hver dag. Alle som jobber på Tusenfryd har sånne der arbeidsuniformer og sånne der... Litt sånn møkket og sånn. Ja. Ikke Åse Kleveland. Hun har kjørt til stilen, og bilen hennes er en sånn der typ Saab sportsbil. Det har vært en sånn sak med hun om den bilen, som er liksom, det finnes bare fire verdener og sånt, for hun pleide å kjøre rallycross av alle ting. Men i hvert fall, hun kom og hentet meg, kjørte opp på Alnabru, på lagret til Kvikk eller Scannox, som produserte Kvikk spraybokser, fylte opp hele bilen hennes med spraybokser, sånn at det, så vidt Åse Kleveland og meg fikk plass i den bilen, og kjørte ut til Tusenfryd, lessa spraybokser. Det her var på et tidspunkt hvor, nå skal ikke jeg drive opp forherlige crime, som jeg tidligere nevnt, at det har egentlig bare vært en sånn bieffekt, men jeg har racka mye spraybokser. Ja. Mye. For å få til å spraye, det var ikke noe sted å kjøpe. Altså, Quickboxer koster jo
kosta 85 kroner, nå koster de 150. Ja, nå er det jo helt... Så det går jo ikke. Men så bare får man, så fant jeg på en måte en sånn der, en sånn loophole, tror jeg da, bare, når jeg får en lovlig gig, så legger jeg på, hvis jeg trenger 40 cans til den veggen, så legger jeg på sånn at jeg typ racker 20 cans. Altså, jeg sier at jeg trenger 60 cans, og så bare tar jeg med meg resten da. Ja. Hvorpå jeg skjønte det at det var helt innenfor for folk som leide meg inn. At ja. jeg skjønte det at de hadde budsjetter, så de fikk kvittering på det og skrev da. Så sa jeg at jeg skal ha så mye penger for å spraye der, og så i tillegg så er det så mye bokser som skal til, og jeg skal ha resten. Ja. Jeg sa det up front, sånn at hvis jeg skal ha 100 spraybokser, så bruker du 100 spraybokser. Nei, jeg bruker kanskje 70, men jeg, til mitt private forbruk, så trenger jeg 30 som en del av betalingen. Da. Ja. Det er veldig business-minded. Altså, det er jo på en måte et eller annet sted mellom business-minded og holdt på å si cans-underslag på en måte. Men, ja, ja, men fortsatt det... så er det veldig, det er jo fortsatt veldig sånn, ja. Jeg bare tenker sånn at andre, det å si det up front da, er jo, det er jo veldig sånn business-savvy. Ja, det var ikke de første gangene jeg gjorde det. Nei. For det var mer sånn underslag de første gangene, ja. Da. Sånn der en 16-åring fra Stovner, liksom, som er litt sånn hood, som er street smart og gjør det, da. Og så skjønte jeg at det er ikke noe vitsig å gjøre det, så jeg kan bare basically si det up front, fordi for dem så er det greit. Ja. Så det var liksom... bagger på bagger med spraybokser fra sånne type jobber da. Så, men også Cleveland kom og hentet meg hver dag. Ja. Tror hun kjørte Tommy en dag, og jeg er litt usikker på om hun kjørte Raid. Men jeg vet at vi tok bussen hjem sammen et par ganger, og vi drev og løp. Jeg har bilder av Tommy og Raid på toppen av, du vet der hvor den loopen, den Berg-Dalbanen, ja. Så går den opp før sånn tikk, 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 tikk. Og så akkurat på toppen der før han går ned, oppå der står Tommy og Ray da. Jeg har bildet det enda, liksom, for vi hadde de var stengt, ikke sant? Tusenfryd, ja. Var jo stengt, så det, ja. Vi bare drev og løp rundt og var bajaser der da. Hvor lenge sto den utsmykningen? Jeg er litt usikker på om det forsvant i 2010, liksom. Ja. Eller 2005, eller ja, det sto det kunne kjempelenge, at... spesielt på radiobilene der. Ja. Var det 88 eller noe sånt når vi malte der, kanskje? Ja. Jeg husker jeg ikke helt. Så, men nå må vi spole litt forover, kjenner jeg, fordi nå har vi cirka en halvtime igjen, og ja. Vi har ikke begynt på tung materie som ut av Norge. Så jeg bare tenkte, ja. Fordi jeg vil gjerne høre om, jeg er jo veldig sånn skandinavisk fanatiker, og jeg har blitt tipset om å liksom høre om forhold til Kjøben og første Kjøben-turen. Ja. Ja, også det er jo sånne gjenganger i podcasten her, den jeg var først. Ja. Så det var Raid og meg som dro til København i 1988, som de første writerne som dro på sånn writer-tur, eller som det heter nå, spraycation. Ja. Skulka skolen videregående for å dra, jeg var jo da 17, for å dra til Kjøben. Vi skulle kjøpe Fat Laces og Adidas Superstars og Belt Buckles og Kangol, og vi skulle spraye, og vi skulle bare ta helt av, liksom. Og det var jo den turen vi møtte Bates, blant annet, første gang. Og mye andre writere. Moore, som også skriver Basic, Earth. Vi endte opp på benchen i København, uten at vi visste det. Åja, det her er masse writer, ja. Ok, greit. Hei, vi er fra Norge. Ja. Ja, hei, det er Bates. Så det var jo en jævla kul tur, da. Det var liksom superhektisk i noen dager der, liksom, hvor vi var ute og marte på en sånn nedlagt fabrikk ute på... det skal jeg komme tilbake til hvor det var, men hvor vi misset toget hjem, og sånn, så vi tar neste, og ja... Du vet, sånn stresstur i København da. Ja. Det her var jo før Vendemindevei
Spraybox Heaven var i gang. Ja. Jeg lurer på om vi malte med Motip. Nei, vi malte med Kvik, men vi hadde det med fra Norge. Ja. På toget. Det ganske farfetch nå. Ja, da på toget nedover så satt Raid og meg på den siden, og så var det to fra ja, et eller annet sted på vestkanten som satt der, som var, hadde liksom sånn Lacoste-skjorte og sånn da. Og så vi begynte å snakke på et eller annet tidspunkt der på toget med de. Ja, hva skal dere for noe? Vi så liksom full hiphop Public Enemy opplegg ut, ikke sant? Mens de var mer sånn der vestkant-gutta da. Ja. Ja, så forklarte det. Og de, ja, vi skal til Kristiania, sa de. De skulle til Kristiania, bare rekasje en helg og så hjem igjen. Liksom. Ja, vi skal spraye. Er det helt idioter liksom? Og så kom vi til grensa til Danmark. Så kommer sånne toller eller politi gjennom for å bare sjekke da. Og så stopper de med Raid og meg. Spør om pass. Spør om å se baggene våre. Ransaker, hva er alt det her? Spraybokser, bla bla bla. Så bare snakker ikke med de ved siden av der i det hele tatt. Og så når vi var ferdige i København, dro hjem, bare stoppet igjen. Så kom de, og da hadde de hatt spaner på oss hele helgen. Ja, dere har vært i Kristiania, dere? Ja, vi var og spraya graffiti i Kristiania, vi. Ja, så... Ja, nei, men det var en øyeåpner den turen der, for det var første gang vi så graff fra andre enn de her i Norge sånn live da. Så det var kul, veldig kul tur. Men hva gjorde, jeg snakker jo også ofte om ambisjon, hva var liksom, var det veldig sånn i nåe du var på ting? Eller fordi du sier at det var viktig for deg å være best, men var nei, det også... Nei, det var ikke viktig å være best, det var viktig å prøve å bli så bra jeg kunne bli på alt det jeg drev med. Men har du liksom hatt en ambisjon om å bli kjent da? Har det vært viktig? Det er the name of the game i graff. Det er jo da du liksom reklamerer for deg selv, det er om å gjøre å få opp navnet ditt mest mulig, kulest mulig, på flest steder for å få opp navnet ditt. Det er grunnen til at folk vet hvem All Crew er, fordi de har bomba byen flere ganger, så alle nå vet at All, ja, hvem er det? Selv om de ikke driver med graff. Men da så var det jo liksom... Da, men liksom, jeg tenker jo nå, når du da er i Sør-Korea og de vet hvem du er, altså er liksom sånn... Kunne du drømme så stort da? Nei, ikke i nærheten. Det var jo litt sånn der vi var ganske ydmyke når vi dro til København. Mm. Og så var vi innom den verdenskjente fritidsklubben i København, som alle jams i 84-85 var på. Hva heter den klubben igjen da? På Svanemøllen, tror jeg. Der møtte vi Out of Control, og jeg hadde hørt om Wildcats, han kunne air tracks. Ja. Det hadde vi hørt om i Norge, jeg vet ikke hvordan, men vi skulle finne dem da. Så det gjorde vi, og vi hadde hørt om Bates og Great og, så det er litt det med nesten høre med Raid om hvordan vi fant ut av, men var nok litt sånn brevvenner. Ja. Sånn, vi skrev brev med Lumit, eller Raid, sendte bilder frem og tilbake med Lumit i Tyskland, vi bare, shit, se på det greiene her, da. Og vi fikk... Han har jeg faktisk intervjuet på den første hiphop-nettsiden min, hiphopposten.net, så hadde jeg jo graffiti-del, og da intervjuet jeg faktisk han per mail, da. Ja. Faktisk fikk litt sånn eksklusive bilder til den nettsiden. Ja, han var jo med på en utstilling på Stylish King, 19. Den som var på UKS, ikke ned på Stretch og Blå, men året etter da. Stylish King 99 var vel det da. Ja, det er jo 99, det er jo da Lotion tente på skoene. Ja, da var det, ja. Ja, altså nå hopper vi litt frem i tid, ja. Men jeg skulle egentlig ha vært med på Norwegians with Attitude. Ja. Og jeg skulle vært han, hva heter han som mistet stemmen? Nå står det stille. Ja, det gjør det hos meg også. Det er helt... Ja, men jeg trakk meg da. Okay. Rett før vi skulle på scenen, så trakk jeg meg. Ok, men du var der? Ja. Jeg, altså,
hele brenneriveien ble malt, og jeg grunna sikkert 80% av de veggene, var det jeg som grunna. Ja. Og så når det var på tide at jeg skulle male, så var det bare en bitteliten spot igjen til meg. Så, men en annen historie, det var kjempekult, ja. Men tilbake til den 88-turen i København, da. Ja. Så ambisjonene våre var å bli kjent med writer fra Danmark. Ja. For å utveksle og så bilder, og at de kunne komme på besøk til oss, og den greia der. Og på bakgrunn av den turen, så Raid fikk veldig god kontakt med Bates. Og så var vi i Stockholm både før og etter, tror jeg, på, eller etter på Kollingsborg Jam. Tidslinja mi er litt sånn usikker der, men da startet de All in One crew i 88, så de har jo 30-årsjubileum. Ja, så det er jo litt sånn resultatet av den turen da, for Raid sin del. Så ja. Vi har alltid holdt kontakten der. Men du er jo også medlem av et internasjonalt crew. Mm-hmm. Kan du fortelle om New York og første tur til New York? Ja, ikke sant? Hvor lang tid har vi? Nei, nå har vi 21 minutter da, så jeg håper vi må skrape på det i hvert fall. Ja, COD crew da. Det er vel det du refererer til her. Og den første turen til New York, da er jo vi de første norske writerne som drar til New York da. Ja. Eller første norske hiphopperne som drar til New York med den mission. Fordi Didi 2, han ene fra Didi 2, han var i New York i 1985. Og han tok T-banen til Bronx med hvit Levis-jakke, hviting, alene med sånn der et svært speileffektskamera, tok bilder av Graf. Hvorpå han ble approachet av noen sånne der hoodlums som liksom var hypp og ran for jakka og kamera, så fant de ut at han drev med Graf, så passet han på den i stedet for da. Ja. Så vi var ikke de første. Han var det. Ja. men det er besides the point. Så i 92 så var det Raid, James og meg som dro til New York, og vi hadde avtalt med Sweat, CMP og Spin at vi skulle hooke opp, for de skulle til New York samtidig. Og i forkant av det her så har jo da Raid vært i Tyskland, usikker på hvilket år, hvor han på en måte har blitt kjent med Wayne, som er da president of COD crew. Så vi skulle liksom møte de, og CMP og de kjente også de skulle møte COD crew. Og så vi bestilte reisa vår på Kilroy, ved siden av McDonald's nede i byen her. Så var det sånn Kilroy Travels-kontor, rett ved siden av Mac-erne, den første Mac-erne. Ja. Og da kjøpte vi sånne der hotell-vouchers, og bestilte hotell, og da bare, ja, er det på Manhattan? Ja, det er der og der, sier hun som jobbet på Kilroy. Ja, fett. Og så dro vi til New York, satt oss i en taxi på JFK, vi skal til, her er adressen til hotellet, og så kjører vi, og så merker jeg at nå ser jeg det samme hjørnet som jeg så i sted, nå lurer han også, så spurte han, du kan egentlig bare slippe oss av her, hvis du ikke finner det, liksom, eller et eller annet sånt, så jeg, nei, jeg har skrudd av taksameteret, men jeg finner det ikke. Nei, men jeg skal hjelpe dere å finne frem til hotellet, men jeg finner det ikke, så la meg spørre noen andre taxisjåfører, og så spørte og stressa, det regnet, det var bare en skikkelig dårlig opplevelse, det der første møte med New York da. Mørkt og regnet og sånn, og så kommer han tilbake til, vet du hva, gutta? Den adressen der, det er i Upstate New York. Det er ikke på Manhattan. Det er 3 timer unna å kjøre. Hva vil dere gjøre? Bare, ok, vi har bestilt hotell 3 timer unna Manhattan, ja, ok. Så da måtte vi bare få tak i CMP og dem da. Så måtte vi krasje på rommet deres den første natta, før vi fant ut av hvor er nærmeste sted vi kan bruke de der hotell-vouchersene våre, liksom. Ja. Så da var vi på gulv og sofaen og sånn der, og Wayne og Wen og COD-gutta var der. Det var liksom fest den kvelden der, da. Og vi hadde jo da med, det er jo også fun fact, vi hadde jo da med spraybokser på flyet. Ikke håndbagasje, men i bagasjen da, putter dem inn i sokker som ikke skulle klirre for mye, liksom. Ja.
Og da hadde vi med spesielt aprikos og avokado kvikk og sitrongul. For det var da liksom farger de ikke hadde i New York, og kvikk var ettertraktet i New York som en superbra maling. Så vi hadde med det for å liksom trade med Wayne og gutta da. Så kom de hit og fylte opp badekarret deres med isbitter, putta cans ned i, og fikk på blandedis, og drev, begynte å blande spraybokser, for vi ville ha beige, vi skulle ha noen figurer, vi skulle male dagen etter. Så da drev vi blanda cans. Det var på den tiden. Ja. Så det er liksom minnet mitt fra første dagen der. Jeg husker vi prøvde litt å blande litt. Jeg husker jeg printet et sånn blandeinstruksjoner og styret litt med det der i starten faktisk. Mm. Og det er jo da, helt unødvendig, for nå kan du bestille hvilken som helst. Ja, Molotov var 256 farger, Kvikk hadde 12, liksom. Ja, ja. Så det er litt unødvendig. Men det var i hvert fall det vi drev med der. Vi hadde med masse cans på fly, vi liksom. Sikkert 40 cans til sammen. Så det er litt sånn spesielt. Men ja, så endte vi opp med å bo på et hotell i New Jersey-siden da. Mm. På en time med buss da. Så vi tok bussen hver dag frem og tilbake dit, og så var det noen netter som vi bodde hos Wen i Bronx da, på Gun Hill. Litt av og på. Ja. Vi var rundt og... Vi har også blitt tipset om å spørre om første møte med han. Med Wen. Første møte med Wen? Ja. Hvem har du blitt tipset om det? Nei, det får jeg ikke lov til å si høyt. Okay. Jeg kan si det når kameraet er av. Det spiller ikke noen rolle, men første møte med Wen, det var den kvelden på hotellrommet til Sweat og CMP og Spin. Ok. For da var det Wayne og Wen. Jeg lurer på om Whips var der. Kanskje Cover. De var der liksom, det var bare liksom, wow, for noe fete folk liksom. De var superhyggelige, superkule, flinke writere, liksom sånn der, føler jeg super ydmykt da. Det er jo på en måte litt sånn full circle da, at når det startet med å skrive Bronx en gang i tiden, og så ja. Faktisk liksom ender opp i crew med noen fra Bronx, det er jo litt ja. Funny. Altså det kommer litt sånn, det kommer helt an på liksom hvem man på en måte klikker med da, og vi klikket veldig med de da, ja. Raid og meg og James, så vi liksom made friends for life der allerede, ja. Og vi hang sammen hele tiden, vi var der i 21 dager, og Marte og Marty Bronx og Marty New Jersey på kvelden her når vi natt der og to og liksom bare og fant ut hva COD time betyr, for eksempel. Det, COD time er et eget begrep, og COD time er sånn, hvis vi skal møtes klokka tre, så la oss si, da tror jeg det er lurt å si at vi møtes klokka ett. Ja. Fordi det er aldri on time. Always on point, never on time, ja. Som vi liker å si da. Men Wayne og Wen jobba på drive typ sånn airbrush streetwear type kjappe på Astor Place, ja. I New York, så det var liksom meeting point hele tiden da. Som er liksom på hjørnet av Broadway og en eller annen gate. Jeg vet ikke om det er Greenwich Village eller om det er Soho, men i hvert fall det var lokalt da. Så ja, vi marte på sånn T-banestasjon på Gun Hill i løpet av tre netter. Den ene natta så grunna vi, andre natta så ble vi chasa, og tredje natta fikk vi mart ferdig, og da satt en crackhead på T-banestasjonen bak meg, og, som jeg egentlig ikke merket før etter en liten stund. Satt og røyka crack bak meg, liksom. Og han spurte hva det stod med, men hva det står der, det står pay to, ja, da digga det, og sånn. Synes det var kult, og sånn. Og når vi ble chasa, så måtte vi kastet vi inn under en perrong, og da var det liksom rotter og, ikke sant? Det var full action. Ja. Og den ene natta, så når vi var på en måte ferdige, jeg husker ikke om vi var ferdige med hele veggen, eller, så gikk vi ferdig med mission, og så gikk vi innom en av 7-11 eller noe sånt nå, midt på natta, eller sånn 4-tida. Og så sier jo en på det, hei, der er King T, jo. Og Wayne kjenner han. Og bare, ja, hilser på han da.
Midt på natta, i Bronx, South Bronx, eller Gun Hill, det er ikke South Bronx engang, det er enda verre. Gun Hill Road, liksom, bare. Så bare helt sånn weird experience. Så et par dager etterpå så marte vi i South Bronx Projects. Svær vegg, den der Sex and Violence albumet til Karis One. Ja. Der er en piece. Den veggen marte vi. Og der var det liksom Karis One tags og Crack var king i New York. Crack TS, som aka Joey Crack, aka Fat Joe. Fat Joe, ja. Det bare bomba hele byen. Han var kongen, liksom. Han og Cope. Så det var en, bare en, hva skal jeg si, ja? Det å komme til København første gangen var liksom, shit, her er det sykt mye bra graph og hiphop, og det er helt rått. Men det er liksom sånn, det var ingenting som kunne toppe det. Det var bare helt mindblowing, hele greia. Så, jeg ser det jo på trynet ditt når du prater om det, at ja. Det var tider det. Og jeg ble også tipset om å høre om andre tur til New York med Sean. Ja. Jeg tvingte med meg Sean og kompisen hans Leffa. Leffa the Destroyer, som ikke driver med hiphop i det hele tatt. Nei. Fordi jeg var hypp på å dra til New York. Og Sean hadde basically egentlig sagt at han skulle ikke spraye i New York, men han skulle bli med. Jeg bare, yeah right. Vi skal spraye, liksom. Det, jeg sa ikke det til han da, men inni hodet mitt. Så dro vi til New York, bodde på et eller annet hotell på Manhattan, med noen sånne type vouchers igjen da, men det funket da, for nå visste jeg. Og så hadde jeg da planlagt med Wayne. Jeg har med Sean, vi må male, han er drå, liksom. Han visste jo at Sean var god på karakter. Ja, fader. Så han hadde lagt planer, han. Kom og hentet oss i jeepen sin der på Manhattan. Leffa ble igjen på hotellet alene, han, på kvelden. Og Sean bare, ja, ok da. Jeg får spraye da. Så hjem til Wayne først, og så måtte han tegne en skisse da. Og så, jeg tror vi malte tre handball courts, og en rooftop. Og der var det jo en, det var, jeg husker veldig godt, det var en scheme tag på vei inn til den rooftopen. Vi måtte klatre over sånne gjære med pigdrå, sånn, typisk sånn der New York, som du ser for deg, sånn New York mission, når du skal opp på en rooftop, liksom. Ja. Så den rooftopen var oppe i Bronx, ved en siden av sånne elevated tracks. Sånn, Wayne hadde finnet ut, det er en bra spot. Her marte vi noe der, og vi marte med en som heter Kami, han er fra Spania, men han bodde i Bronx, i en sånn abandoned building, så hadde han bygd seg, det er en crazy story, han hadde bygd seg et rom inni en etasje som egentlig var, det var ikke noe vegger i en etasjen, det var sånn der burned out greie, der hadde han bygd seg et rom med noen planker og plastikk, og marihuanaplanter. Der bodde han. Så han var sånn Mariana head, men han er med i TFP, crew til Sento, og Martin min, så han ble med på den ene handballkorten med Sean og meg og Wayne og han, så det var Kami, meg, Wayne og Sean. Så Kami var på venstre enden av handballkorten, og Sean var på høyre enden. Og jeg sto ved siden av Kami, han drev og røyka blunts og styret årene og sprayet litt, og dere har kødda litt med meg og sånn, så plutselig så han gikk rundt hjørnet. Ja, han skal sikkert pisse eller noe sånt, tenker jeg da. Så fortsetter jeg å male, og så bare hører jeg Sean bare, oi! Så han skvetter til litt da. Da kom jeg godt bak veggen, og så hoppet frem foran veggen, foran sånn, boo! På kødd da. Så står vi der midt i, det som blir kalt for COD Park, tror jeg. Ja. Midt i Bronx som maler ulovlig på natta, så driver han og joker rundt det greiene der. Men Sean er en såpass sindig fyr at han lot seg ikke vippe av pinnen han da. Nei. Det var veldig morsomt det greiene der. Det er mye stories fra New York, som du skjønner. Ja. Men tida strekker nok sikkert ikke til å fortsette. Nei, nå er det 8 minutter igjen her da. Så ja, okay. Spørsmålet er, snakker vi trilogi, eller er jeg glad i trilogier? Ja, det regner jeg med at du er.
ikke sant? Det skal sies at første notatet mitt i arket mitt egentlig er 1977 Star Wars, men la oss ikke gå den veien, ja, nå. Ja, men jeg bare tenker også at som vi kan vise fellow, det her til kamera. Fellow fanatiker der, så ja, kjenner jeg at det er, da må vi nesten starte egen podd. Ja, ikke sant? Men hadde du noe på arket ditt som er prekært å ta på slutten, eller? Skal vi se. Eller skal du gjøre den lengre til neste gang? Nei, altså jeg skriver opp karatesko. Ja. For det synes jeg er liksom morsom greie da. Og vi kalte ikke det karatesko her i Norge, vi kalte det for kungfusko, og det var mange folk som brukte det, men ikke så mye folk som drev med hiphop, mer de som vanka i byen da, som byvankere, ja. Og på den tida så var det jo filippinerne mot pakistanerne, det var that's it, og alle de hadde kungfusko da, ja. Men det var bare en sånn morsom greie. Men det var vel det som var vel story med Stockholm også, at det var litt byvankerne som hadde det, eller et eller annet sånt. Ja, men det writerne adopterte det. Writerne de så ut som de byvankerne med langt hår, ja, ja, og den greia der. Men jeg... Men jeg vil også høre, for du nevnte avslutningvis, hvis ikke du hadde noe som brant, så du nevnte jo også Tommy. Mm-hmm. At dere malte tusenfri sammen. Hva, hvordan var ditt møte med Tommy? Mitt første møte med Tommy. Du skal ikke spørre meg om mitt første møte med Raid i stedet for da? Det nei, da. Ja. Nei, det, herregud, det var vanskelig valg, ja, ja, ja. Nei, da, Tommy møtte jeg kanskje sånn i 87 på radioen, som er bare basically rett over gata for her. Som var da han drev radioshow som en som heter Kenneth. Jeg husker ikke hva det hette, det radioshowet, men jeg tror det er hette det Rainbow Radio? Var kanskje Rainbow Radio? Jeg har jo ikke noen forhold til hvor ting lå hen. Nei, du vet den der militærskapet på hjørnet Pentagon, ja. Ja. Til høyre for den så er det sånn der garasjeport, ja. Den der oppe i tredje eller fjerde etasje, der var det studio. Ok. Men du traff han mens han hadde radioprogram? Altså, ja. Altså du var, ja, der i DR-en, eller skulle du på radioen? Nei. Jeg tror det var Raid som hadde blitt kjent, men jeg er litt usikker på hvordan det var. Men jeg bodde jo på Bjølsen på den tida der, sånn 86 eller noe, flyttet vi dit, jeg husker ikke. Men, så jeg hang mye med Leo, ja, fra A-Team. Og om det er en konstellasjon der, eller om det er gjennom Raid, det er jeg litt usikker på. Men jeg mener, du husker, det var sånn 87, at jeg ble kjent med han. Sånn, men jeg kjenner at jeg nå kjapt skal høre om første gang du traff Raid, hvis det er mulig. Det var på Jukebox, og jeg regner med det var på slutten av 1984, for han er ett år yngre enn meg, så han var jo mye mindre enn meg når jeg var 13, ja. Ikke sant? Og dessverre så oppførte jeg meg litt dårlig mot Raid da, og jeg bare albuet han vekk i ringen, for det var jeg skulle breake før han, for han var jo en kid, ja. Og jeg ble jo litt kompis med han Tobba, som jeg nevnte i stad, ja, fra Ellingsråsen. Han tok meg litt sånn under vingen, for han var litt sånn større og sånn da, så vi på en eller annen måte drev og mobba Ray da, en eller annen merkelig grunn. Så det er hans første minne av vårt første møte, var at jeg var drittsekk mot han da. Men da er det også interessant, hva var liksom neste møte da, altså sånn? Nei, det var bare at vi ble kjent der og da liksom, fordi, ja, han han prøvde seg hele tiden, og til slutt så tenkte jeg at ja, eller et eller annet. Vi må huske at det er 1984, da er det 34 år siden. Ja. Er det det? Klart, nei, jeg kan ikke bli med matte når jeg sitter i et rom med tynn luft. Det er såpass lenge siden at det må nødt til å bli noen huller der. Ja. Men det var sånn vi ble kjent, liksom. Og det var ikke sånn at det gikk 2 år før vi møttes igjen. Det var liksom, vi ble kjent da, liksom. Ja. Og det, så det var Dynamic Duo, det, noen år. Ja.
Jeg kjenner at da er vi ved veis ende for denne gang. Ja. Det må jo bli mer av det her, kjenner jeg. Vi har ikke snakket om noen ting. Nei, det er akkurat det. Vi har jo snakket i to timer, men vi har ikke snakket om der, skal vi se. Vi har kommet frem til 1988 og for, til en viss grad 1992 da. Ja, vi er på ark nummer 2 av 6 som, og jeg er veldig sånn, jeg gjør første researchen sånn som nå, så vet jeg at jeg vet jo liksom jeg gjør jo research mye mer enn det jeg trenger for at jeg vet at her er jeg er 2, 3, maks 4 av mine ark som vi kommer til å nå. Så jeg har jo ikke gjort, jeg har jo stoppet i 2001 i, altså på ark nummer 6. Ok, ja, sånn at ja, men, det, jeg tror trilogi, det kan fort bli mer enn det altså. Ja, ja, men det er jo, jeg må også si det at noe av det som er gøy med den podcasten her også er jo det at det er jo du og veldig mange av de andre gjestene, ikke alle selvfølgelig, har jeg jo vokst opp, altså når jeg var kid og oppdaget hiphop og tittet i blader eller, jeg er jo ikke fra byen, altså for meg var det jo mer sånn å dra til byen på en lørdag, gå rundt i byen og liksom alt man fikk med seg av informasjon, litt sånn som på måte, blir jo en parallell til hvordan dere i Gåsøyene hadde det med kanskje informasjon fra utlandet, så er det jo også sånn informasjon går fra by til bygd på den tiden da. Så det er veldig sånn jeg har veldig sånn ydmyk forhold til det faktum at du liksom hitter meg opp og kan jeg, eller at første graphpodden er med Kelt liksom, eller altså det er veldig sånn, eller det å liksom sitte i forrige episode med Tommy og snakke om Scandinavia og han sterkt hinter til at Marius, du skal ikke være med å lage volum 2 da, er ganske sånn mindblowing i ikke seg sånn? Selv. Og dette snakket jo jeg og Jodsky om også, det der at jeg har aldri sluttet å være fan. Jeg har aldri syntes det har vært kleint å være fan av noen, selv om man blir likemenn. Og det må man aldri slutte eller, med. Så det, det er veldig ære at du hadde lyst til å komme på podcasten, ja, og ikke minst høre på. Så, hyggelig, så det vil jeg bare poengtere og takke for at du kom. Det var en ære å kunne få lov til å komme og prate tull med deg. Ja. Jeg kommer gjerne tilbake. Det, ja, for nå som vi snakket om, nå må jeg begynne snart å invitere folk til del 2, så som kidsa sier, skriv i kommentarfeltet hvem du vil ha. Skriv i kommentarfeltet. Ja, og så snakkes vi neste uke. Thank you! Yay! Kanskje vi kan ta en kaffe nå. Yeah.